Og det et andres lite jubileum. Det blir større for hvert eneste år. I fjor hadde vi 520 biler med kjøretøyer innenfor porten. Og jeg var borte med porten i stad, og da var vi straks oppe i 400 hittil, så kanskje vi greier å slå fjorårets rekord. Da mangler vi 120 kjøretøyer. Det jo, som jeg har lovt før,
Nesbyen stiller med fint vær, uansett arrangement. Og det fikk vi i dag. Det skal ikke begynne å regne før med 3-4-tida. Det kan være bare noen få oppdrag. Og det må vi tåle. Årets tema, det Hot Rods. Nå de litt gjemt bak scenen her. Så dere må bortom være og se på dem. Bak den trollbilen som står her, trollbåten, og inne i bakbakken her sånn, så står Hot Rod-bilene. Yeah, we can.
tid. Har du hållt den? Nei. Ok. Ja, da må du gå. Vi må deg, Batman. Ja.